i shortsen gjennom brennesla. Det er som man vokser litt for hvert sekund han brenner seg. Alt i livet leder frem til denne hendelsen, og tusen noen ord går bak og styrer dette mennesket. Samme veien som man pleier gå og være redd. Det er samme veien alle fæle ting har pleid å skjedd. Denne veien er ikke samme veien mer i dag. Nei, i dag for første gang er denne veien hans. Han går inn den samme døra som de andre gjør. Han går ikke inn den andre veien som han pleide før. Alt som skiller han fra klassen er en liten dør. Det er bare et stykke ved som skiller mellom liv og død. Han åpner døra, lærerinna kommer mot den. Hun hyler ut i skrekk det han løfter opp i stolen. Han sier ikke et ord, han bare skyter henne i hodet og tråkker inn i rommet og lager sporet gjennom broen. Det var dagen lille Ole kom på TV. Han var på første side i Dagbladet og VG. De intervjuet både lærere og elever og skrev det var en skrekkelig tragedie. Alle var de enige, dette var en sørgelig historie. Det var en gutt som hadde stormet inn på skolen, og ingen visste hvorfor Ole gjorde som han gjorde, men han gikk gjennom klasserom og fyrte av pistolen. Bare bam, han som pissa på han, bam, han som slo, og så bom, bom. Begge to som bandt den fast i do. Gå forbi dem der i liger, og han sparker begge to før han bam, bam, bam. De som ikke gjorde noe, og han skyter de som griner, og han skyter de som lo. Lille Ole står og ler med hele trynet fullt av blod. Han snurrer rundt og rundt mens han skyter med pistolen. Han skulle hatt bensin og fucking fyrt på hele skolen. De har ydmyka Ole over flere skoleår, men ingen gjorde noe, alle sammen bare så. Og alle sammen skal de komme og titte på det nå, og sitte der og late som om ikke de forstår at alle de som ligger der på gulvet var fortjente. De selv er grunnen til at ingen av dem lever. Lille Ole gikk og satt seg bak kateteret og pekte med pistolen under skjeven. Det var dagen lille Ole kom på TV. Han var på første side i Dagbladet og VG. De intervjuet både lærere og elever og skrev det var en skrekkelig tragedie. Alle var de enige, dette var en sørgelig historie. Det var en gutt som hadde stormet inn på skolen, og ingen visste hvorfor Ole gjorde som han gjorde, men han gikk gjennom klasserommet og fyrte av pistolen.